Er det shoppet? Nei. Oi. Har du shoppet den der? Kjøpt den. Oi, den var veldig fin, Jenny. Du, jeg skal gjøre noe. Du må legge pen. Ja, du må legge en pen oppi der. Sånn. Sånn, ja. Men jeg gjør det stilt. Ok, sorry. Jeg skal gjøre noe et ord med deg. Vi tar vel ikke det nå? Hvorfor ikke det? Fordi en vil stå midt i lobbyen, og datteren min er det. Ja, det er henne det gjelder. Ja. Har du skjønt det? Jeg bare lurer på om det passer hvis jeg tar henne med på tur eller noe sånt på torsdag. Jeg har gjort en pen. Nå har du gjort en pen. Har du lyst på det, Jenny, å bli med på tur på torsdag med pappa? Kanskje jeg sier nei. Åh, du er gangster, altså. ja. Skal jeg spørre deg en gang til, eller? Okay. Jenny, har du lyst til å bli med pappa på tur på torsdag? Jeg sier nei. Jeg sier nei. Det er bra, det. Ja, da ikke bli med han dumme pappa på tur. Kommer jeg liksom ikke videre. I rampe, jenta vår. Hva sa du, Ellen? Ok, hvis du tar den en gang hvor du... Nei, det blir premie etterpå. Det blir premie. Si høyt. Bare si ja en gang, du Madeleine, så blir det bra. Ok. Bla, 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 bla. Så du har skjønt det? Jeg bare lurte på om det passer hvis jeg tar med Jenny på tur eller noe sånt, på torsdag. Har du lyst på det, Jenny, at vi går på tur på torsdag, du og jeg? Ja. Ok, ja, da sier vi det. Torsdag.